justering da, for at de skal ta fortsettelsen fra i går. Er det noe som, er det ser løsning på baksiden? Den ligger der. Da vet dere hva vi skal gå gjennom, stort sett eksamensoppgaver, men vi skal stoppe der vi slapp i går på den konsernoppgaven. Sant? For der sa jeg at vi skal prøve å komme litt mer utfyllende stoff. Og det oppgaven har vi jo her da, fra i går. Og som sagt så er det jo en helt, altså det som er spesielt her, det er på en måte at dere hadde en sånn, jeg må sjekke bare, det var en ikke bokført forpliktelse som gjorde den merverdianalysen litt spesiell. Her har dere merverdianalysen, sant? Sånn som vi så på den i går. Og så sa jeg det at det løsningsforslaget som det er, det inneholder da ikke sånn resultatfordeling. Den resultatfordelingen har dere her. Jeg skal bare gå kort gjennom delene av dem. Det ene er jo at vi, altså for det første, vi har to forhold her fra den resultatfordelingen. Altså merverdianalysen som vi må dra med oss her. Det ene er at vi har en merverdi på bygninga på 2 millioner. Søren, det var så vanskelig å hoppe så innmari her. Sant? Vi har den merverdien på 2000 der, 2 millioner, som medfører en økt avskrivning. Skal avskrives over 25 år, var ikke det? Som er, på en måte representerer da en avskrivning på 80 000. Sant? Vi må avskrive den merverdien. Og den korreksjonen der da, kommer jo inn her i merverdianalysen vår. Sant? Det var en opplysninga. Den andre opplysninga som også kommer fra merverdianalysen, det er den ikke-balanseførte gjelda. Ikke-balanseførte gjeld. Den er den vanskeligste, det er den mest spesielle her. Den innebærer at selskap, man antar, altså forutsettes da at dette er gjeld som på en måte ikke var balanseført. Man må anta at den nå er kostnadsført i regnskapet til det selskapet, til datter, som vi kjøpte opp. De 200 er kostnadsført i regnskapet de har lagt fram. Vi har allerede på en måte kostnadsført det i oppkjøpet vårt, tatt hensyn til oppkjøpet. Og når vi på en måte har lagt inn det i beregningen av oppkjøpet vårt og den verdien vi tok, så er det en kostnad vi allerede har tatt, så derfor når den da i tillegg er bokført i regnskapet til datteren, så kan vi inntektsføre den kostnadsførte forpliktelsen. Altså, vi har i oppkjøpet på en måte tatt hensyn til forpliktelsen. Datterselskapet har i sitt regnskap i år kostnadsført forpliktelsen, og da kan vi ikke gjøre det dobbelt. Når vi da har tatt hensyn tatt i oppkjøpet, så tilbakefører vi den kostnadsføringen som er gjort i datterselskapets regnskap. Derfor plusser vi på her 200, og så har det skatteeffekt på samme måte som i oppkjøpet. Sant? I oppkjøpet her så har vi det på den måten her. Vi trekker fra, altså vi har kjøpt også en, altså vi har på en måte, i forbindelse med oppkjøpet så har vi på en måte kjøpt selskapet, men også i tillegg på en måte pådratt oss en gjeld som ikke er bokført der. Det har vi trukket fra, som hva vi har overtatt av verdier. Det vil si vi har allerede i oppkjøpet hensyn tatt de 200, og når da datterselskapet i tillegg kostnadsfører dem året etterpå, så må vi tilbakeføre den kostnadsføringen. Det forklarer de to der, sant? Og da har vi tatt de to der, og da står det igjen kun en post, og den tok vi i går. Her er hele tavla med, jeg tror vi vet det. Jeg har sett det. Og da tar jeg med den som vi gjennomgikk i går, for at vi kommer til å få bruk for den i spørsmål D. Og det var jo det at datter, en interntransaksjon, datter hadde kjøpt varer for 2000, solgt dem videre med en fortjeneste på 1000, for 3000 til mor. Mor hadde solgt ut 80% og hadde solgt ut. Og nå tenker jeg at, bare for å gjøre dette enkelt, så tenker jeg at mor har solgt de varene for samme pris, uten fortjeneste. Altså det vil si for 2400.
altså 80% av den der, og 20% som da tilsvarer 600 ligger fortsatt igjen som et varelager. Det vil si at av gevinsten på, altså vi har salg, vi har varekostnad, og du kan si av gevinsten her for mor, for datter mener jeg, totalt er jo gevinsten, sum datter, så er gevinsten 3000 og 2000 og en gevinst på 1000. Men så vet vi at den gevinsten der for konsernet, den fordeler seg med 80% i 2012 og 20% i 2013. Sant? For at det er først når det realiseres. Og det gjør da at den må fordeles med 2400 og en varekost på, ja, 8 ganger 2, 1600, 800 fortjeneste, mens resten, må tas for konsernet, så skjer ikke den gevinsten der før året etterpå. Grunnen til at vi tar dette såpass, såpass grundig nå, er at vi trenger det i spørsmål D. Det gjør at vi må holde tilbake den gevinsten her på 200, og den har vi da holdt tilbake, trukket fra igjen, tilbakeført i der kursen står nå, og så trekker fra skatt, og så har jeg i grunn hele greia. Da ser dere, altså jeg startet med resultatet i M2, så er det tre elimineringer, den her vi nettopp har tatt, meravskrivning på merverdien som vi nettopp tok, og så tilbakeføring av kostnadsføringen som funnet sted i datter, når det gjelder dem gjelder. Men så er det en ting til her også, og det er det at vi faktisk har mottatt, ja, så må vi ta goodwillen da, også den enkel, goodwillen fra her borte fra, fra på 1338 i datteren må vi ta, goodwillen i merverdianalysen, må avskrives over 5 år, er det vel? Og så har vi også det at det er et internt utbytte. Det er et internt utbytte. Det framkommer av her, tenker jeg. Ja, det er avsatt et utbytte i dette i datter, sant? I drift da, så er det altså datter eller drift da. Og da ser du at det var avsatt et utbytte for i fjor på 500. Skal vi se. Var det 75%? Det er 75% vi hadde. Men si meg en ting, jeg opererer her med 80. Nei, det var 80% av salget. Panne. Jeg tenkte bare, ja, det er 75 skal det være, selvsagt. 75, ja, nå er vi på 75. Det var der det var 80 og 20, det er sånn for å virre meg litt. Yes, her står det et utbytte på 500. Det vil jo da, det her er litt så vanskelig å lese av, men det vil jo si at neste år så mottar vi det utbytte. 80% av det er jo 375. Eller unnskyld, 75% av det er 375. Det mottas som utbytte neste år i mor. Og det ser dere framkommer også her da, og det er internt, og der står det utbytte. Hvis man var snill her, så kunne man jo kanskje skrive utbytte fra det, fra drift. For det kunne jo være at utbytte kom fra andre investeringer også, for alt vi vet, visst det. Men dere ser at de to tallene stemmer. Og det er jo internt, det er jo bare sånn noe som skjer innenfor her, fra datter til mor. Det er internt, har ingenting i konsernregnskapet å gjøre, og derfor må vi også trekke ut det fra den oppstillingen her. Resultatfordelingsoppstillingen. Ok. Det er noe dere vant med, sant? Og så er det jo da å på en måte plassere dette inn i en resultat- og balanseoppstilling. Og da, altså det er forskjellige måter å gjøre det på, som jeg har sagt dere før. Voldsomt. Det er forskjellige måter å gjøre det på. Her har dere nått et eksempel på dette som vi kaller direkte oppsett da.
Dere har også fått en del eksempel på sånn debit-kredit-konsolidering, og dere ser at essensveiledningen har en annen form for måte å sette opp resultat og balanse på. Jeg mener jo det at altså for det første, hvis dere får dette til eksamen, så får dere sannsynligvis få moment. Her er det jo i prinsippet bare tre moment å ta hensyn til. Fire med avskrivning og fem med utbytte, da, for å si det sånn. Og jeg mener at når det er få moment, så går det an å bruke den direkte oppsettsmetode. Hvis det er mange moment, så må man jo inn på debit-kredit, men det får jo ikke dere til eksamen. Det er sånne kompliserte ting. Og dere ser jo at i de tilfellene dere blir bedt om å sette opp resultatbalanse, så er det relativt begrenset antall moment og sånn. Og her har jeg satt opp det her og forklart det nedenfor, og da har dere en standard at start gjerne med for eksempel at aksjer i det skal være null. Sånn, aksjer i det skal være null. Start også med at aksjekapitalen skal være lik aksjekapital i mor. Interne fordring gjeld skal bort. Gjeld til mor skal nettes mot fordring på datter her oppe. Og så videre, og så videre. Ellers så har dere alle korreksjonene på ulik måte. Og det dere også vet, altså uansett om dere ikke får til det, så vet dere hva slags resultat dere skal komme frem til her nede til slutt. Konsernregningsresultatet skal vise 2089, fordeles med 11,25 på utbytte og til annen egenkapital som vist her. Alle seg der er jo summen her nede for, i resultatregnskapet her til slutt. Og det er klart at altså, hvis dere setter opp et regnskap og viser den biten der, som det egentlig bare er å lese rett av fra resultatfordelingen, så er dere jo et godt stykke på vei. Ja, det var den biten. Jeg er ikke litt mer utførlig på den. Så er det spørsmål. Jeg har ikke noen spørsmål til dette her. Altså, dere må lære det selv. Måten å gjøre det på. Og det er, dere ser jo den ene i balansen. Den i sensforledningen er jo en måte å gjøre det på. Og det er også mellomvarianter. Så dere kan jo pluss og minus og lage kolonner hvor dere har alle elimineringene i kolonner. Også fullt mulig å gjøre. Dere har også fått en del eksempel på full konsolidering i et regneark. Blant annet innleveringsoppgave nummer 4, så har dere fått det. Ok. Så var det spørsmål om hva hadde det her blitt, resultatet blitt, dersom vi i stedet hadde... selskapet ønsker å benytte enkapitalmetoden for behandling av drift i selskapsregnskapet. Vis hvilke tilleggsposteringer som i så fall må foretas i investeringen av sitt selskapsregnskap. Hvilke tilleggsposteringer? Og da er poenget at dere skal ikke lage en ny beregning her, men det er bare å kunne bruke de tallene dere allerede har på en fornuftig måte. Og da ser dere, hva er det vi gjør når vi skal bruke enkapitalmetoden? Jo, det vi prøver å gjøre da, det er å få fram andel av resultat i drift. Og hva er vår andel? Jo, da kan vi lese det vi har her før utbytte. Altså resultatet som vi har av drift, det er jo det resultatet der på 1374, hva det står? 1744,20. Eller? Jo, vi tar det. 17,44,20, mens vi husker på at hva vi fått i tillegg fra drift, utbytte. Men det vi må gjøre først, ja, vi må trekke fra det, altså her nå er også inkludert årsregnskap i morselskapet, det er jo ikke med her. Vi må trekke ut den biten, og da får vi 394,2 i stedet. Altså, hvordan skjønte den? Poenget er at den inneholder også den der, den kunne på en måte vært tatt etterpå den da. Men for at vi skal skille ut den nå, så må vi trekke fra den der oppe. Altså resultatet, hva var det igjen da? Det var 1350
Og da får dere, hva det sto der, 394,2. Og så får vi også i tillegg utbytte på 375. Og da får vi til sammen 700 og noe. 9,261,769,2. Her har dere mine elimineringer da, knyttet til det. Altså poenget er jo det at selskapet, her har man inntektsført utbytte parallelt med opptjeninga. Det er allerede tatt, man har tatt utbytte parallelt med opptjeninga. Slik at det står bokført fra før. Men poenget er nå at når vi tar egenkapitalmetoden, så tillater vi oss å ta hele andelen av overskuddet, hele 769,2. Ikke bare utbytte, som er trukket fra i de 394, men også inkludert dette utbyttet. Men det vi skal gjøre da, når vi går over til egenkapitalmetoden, det er for det første å tilbakeføre utbytte, og så reklassifisere og kjøre alt, hele beløpet som andel av resultat. Som andel av resultat. Og i første gang så gjør vi det, og fører alt også mot aksjer i drift AS, men så reklassifiserer vi utbytteandelen til utbyttefordring. For at vi kan ikke øke, på å si, altså hvis du har en investering og så får du et utbytte på 1 million, eller et resultat på 1 million, så er det klart at og du tenker at nå har jeg plutselig en eiendel på 1 million, og så får du utbytte på 400, så sitter du igjen egentlig bare med 600 000. Du kan ikke både ta andel av resultat og utbytte, men du må splitte utbytte for seg. Og da er poenget det at resultat utover utbytte skal da gå til fond for vurderingsforskjeller. Skal gå til fond for vurderingsforskjeller. Mens utbytte ligger jo egentlig allerede i egenkapitalen. Inkludert i egenkapitalen. Det er en litt komplisert forklaring da, det er også forklart kortere i løsninga. Så hva er siste spørsmål? Problemstillinga er at i neste år så selges alle varene, den interne gevinsten her, de siste 600 varene, selges ut av konsernet. Selges ut av konsernet. Det vil si at den siste fortjenesten her på 200 blir da realisert også for konsernet. Vi holdt jo den tilbake i fjor, og men nå kan vi ta den inntekten. Og hvordan tar vi den fortjenesten? Hvordan tar vi den inntekten? Akkurat som vi holdt på med i går, i en annen konsernoppgave, når vi korrigerer året etterpå, så tas den i hvilken resultatpost? Varekostnad. Varekostnaden krediteres med 60. Hvorfor? Jo, fordi at i regnskapet til investering, eller mor, om vi kaller det, så opererte mor med en inngående beholdning av disse varene på 600. Unnskyld, ikke 60, det var i går det. 200. Altså i regnskapet til mor så står det der et varelager bokført til hva? Til 600. Hva står det i konsernregnskapet? Som vi korrigerte for i fjor? For i går? Eller? Hva er korrekt for konsernregnskapet? Jo, et varelager på 400. For vi nedskrev jo, korrigerte jo frem 200 i resultatfordelingen. Det vil si at varekosten for konsernet er av 400, ikke av 600. Og det vil gjøre at varekostnaden er 200 lavere enn det som
er varekostnad i selskapsregnskapet til mor. Og så kommer altså poenget. Enkelt i setning. Det er at når du gjør en korreksjon for forhold som er bokført i selskapsregnskapet tidligere år, og den gevinsten her var jo bokført i selskapsregnskapet i fjor, sant? I Drift AS. Problemet, grunnen til at vi måtte korrigere her, det var at drift, dette her var jo bokført i drift i 2012. Vi sa at vi skulle kun bokføre 800, så vi korrigerte 200 fordi det var bokført i regnskapet til drift i fjor. Når det snakker om korreksjoner i konsernregnskapet for ting som er bokført tidligere år, da er ikke motposten en annen balansepost. Da skal det føres direkte mot annen egenkapital. Og skatt, utsatt skatt og minoritetsinteresse, dersom det snakker om det. Da må vi regne litt her. Skatten av den her. Eller, nei, jo, det vi gjør selvsagt, det, altså den der. Ja, vi kan ta motposten her først. Nei. Vi lar den stå forløpig. Og så skal vi også beregne skatt. Skatteeffekten av det her er jo en endring utsatt skatt i resultatregnskapet av 200. Det er 56 med motsatt fortegn. Det gjør at utsatt skatt her må krediteres med 56. Da står vi her med 144. Og da må vi konstatere hvor skjedde det her nå. Den gevinsten her, den skjedde i datter. Og i og med at det skjedde i datter, så må vi fordele majoritet og minoritet. Da skrev vi det en eller annen plass her, men ja, løsningsforlaget har ikke hentet opp her, da, men da blir det jo 75% av 144 hit. Og 25% av 144. 72 delt på 2, 36 blir ikke. Og da blir det 98 her. Ja, jeg skal være vanskelig. Hva sa du? 106, ja. Og 108 blir det. 108 blir det. Ja, 108 der. Og 36 der. Men poenget er at i og med at vi retter opp noe som er ført i selskapsregnskapet i fjor, så blir motposten ikke en annen resultatpost eller balanse, men rett på egenkapitalen. Da, det er mye, da foreslår at vi tar den, skal vi se, var det 2010 oppgave, våren 2010. Skal vi se, eksamen der. Nei, det var 2000. Ja, der har vi det var på. Nei, der har jeg også med. Ja, der har vi den. Har jeg løsningen? Ja, glimrende. Jeg har lagt den ut i egen. Jeg skal komme tilbake til det her nå. Der har vi oppgaven. Jeg vet at de selv laget av, for jeg husker at de satt på Café Opus i Trondheim og laget av. Der er navnet. Ok, det er en ren skatteoppgave, men altså grunnen til at jeg tar den her nå, det er bare for å vise at ting er blitt mye enklere etter at vi fikk ny utbytteregel i aksjeloven. Så jeg har omarbeidet noe løsningsforlaget til den nye loven, litt forskjellig fra det som står i Svensforeningen. Så jeg har fått en eksempel på det. Og dette her er jo utbyttebiten innmari enkel. Den er vanskeligere egentlig i mange av
Den eksamen våren 2014, altså nå for et halvt år siden, det var en vanskeligere utbytteoppgave. Men den skal vi ta på mandag. Så må det bli slitne dere også. Slitne som drittlig har med. men den tar vi på mandag. Det blir jo sånn innspurt nå på slutten da. Ok, men la oss ta den her først. Det er altså et selskap da, hvor vi har oppgitt alt, nesten. Vi har oppgitt resultat for skatt på 1 million. Og så har vi oppgitt følgende fra balansen før disponering av årsresultatet. Og det ser vi fortsatt også da, at det er før. Fordi at vi ser at annen kapital er jo uendret. Og utsatt skatt uendret, og betalbar skatt er null. Så vi har på en måte ikke disponert enda. Og så har vi følgende opplysninger ellers. Positive forskjeller på 75 000 per på 75 000, ja, per ja, per UB, ja. Det er stor å lurte på. For hva var forskjellene i UB da? Ja. 63 000, ja. Ja, det. Og da gjør, hva gjør du for å finne MBF, MF eller MBF? Dele på 0,28, sant? Og da finner dere den. Og den er lurt på, sant? Ok, hva skal positive forskjeller, ja? Hva skal det stå her da i betalbar utsatt skatteforpliktelse et år senere? 21 000, sant? 75 ganger 28%. Så står det eneste permanente forskjell var ikke fraspredte kostnader på 15 000, utlignet skatt. For 2008 var 351. Nå tar jeg her litt fortere enn tidligere. Hva kan vi gjøre da? Hva vil jeg starte med her? S1, S2 eller S3? S1, ja, for det er permanente forskjeller. 15 000, effekten av det er 4200. 80%, sant? Har du bom i fjor? Ja, og hva er den? Den er på 1500, ja, for det var avsatt 350 000, og så ble den 351 500. Ja, skal vi ta skattekostnadene i hauet? Forventet skattekostnad, 280. Effekten av permanente forskjeller er 15 000 ganger 28%, 4200. Og så er det 1500. Det er økning i skattekostnad eller reduksjon i skattekostnad med 1500? Økning fordi at vi er avsatt for lite. Og hvis lykken står og spier nå, så er det også det første jeg startet med her. Nei. Jo. Nei. Burde jo selvsagt tatt den kontrollen da. De har ikke gjort det engang. La oss ha den. Men jeg vet i hvert fall at det skal bli 280 pluss 4200 pluss 1500. 385-600. Ja, 385-600. Og da ser vi at den kommer frem til her. Og her er splittet på M3 der da. Ja, det her kan dere, sant? Ja. Den er grei. Ja, det her finner dere ut av, om ikke annet. Spørsmål B. Og dette her er innmari enkelt, egentlig. Ja, ja, jeg skal beregne maksimalt utbytte, ja. Nei, da må jeg hente en annen variant. Det gikk fort i går, så jeg fant ut at jeg måtte gjøre en del endringer her. Skal vi se? Nei, da må jeg vel hente opp andre all files, ja. Nei, det er ikke der, vet du. Det er tullet jeg. Der. Skal vi se? Vær så god, bli gæren. Der har vi den, vet du. Der har vi den. Ja, der. Utbytte. Vi har ingen opplysninger som tilsier annet at maksimalt utbytte tilsvarer posten annen kapital per 30 000, 20.119, ja, 2011 skal vi så, på 1564. Maksimalt utbytte er med 1564, gitt, men husk å ta med at gitt av kriteriene i fjerde led om forsvarlig egenkapital og likviditet ivaretatt. Husk på å ta med dem kriteriene også. For her nå, altså, vi skal ta utbytte litt grunder igjen på
mandag når vi går gjennom våren 2014, men det er jo på en måte to måter å beregne utbytte på. Det er den tungvinte måten som følger ordlyden i lova, som er litt sånn omstendig og sånn. Og den lettvinte måten, hva var det? At disponibel til utbytte er annen kapital pluss frie fond. Og det vanligste frie fondet, det er overkurs. Som ikke kan fond engang, men det heter bare overkurs. Du kan bruke annen kapital overkurs. Fond for vurderingsforskjeller, som vi så på i forrige time, det er eksempel på et bundet fond. Og fond for urealiserte gevinster, som vi skal se på knyttet til IFRS, torsdag med uke, det er også bundet fond. Så her er svaret, annen kapital. Det var litt mer omstendig før når vi skulle beregne, men vi trenger ikke gjøre det mer enn det. Ok, og så kommer spørsmålet. Og det er en del som ofte sliter med. Bare to enkle spørsmål. Etter at revisjonen var ferdig avsluttet, forlangte revisor at følgende to korreksjoner skulle gjennomføres for å kunne avgi en ren beretning og signere relevante ligningsdokument. Varelageret må nedskrives med 125 000 på grunn av ukerans. Ja. Hva, det er enkelt her, ikke? Jeg synes egentlig det er enkelt å se det på DVD-kredeform, men det er jo, dere skjønner jo på en måte hva som skjer. Vi har et varelager som vi ikke vet verdien av i balansen. Men sant? Vi vet at det varelageret, det er, var det råvarelager, eller var det, ja, står ingenting om. Men vi kan godt si at det er et ferdigvarelager. Så vi kan si endring varelager her. Vi vet at det skal ned med 125 000 euro. Motpost, krediteres der. Motpost er at vi får en økt kostnad, 125 000. Når vi gjør en sånn korreksjon, så må vi, før vi er ferdig, så må hele regnskapet vårt gå i null. Det gjør det ikke nå. Det er ubalanse i både resultatbalanse. Det første vi må gjøre da, er å endre beregne skatten av korreksjon. Og da må vi ta stilling til, er dette betalbar eller utsatt skattekonsekvens? Utsatt, fordi at det her er en korreksjon vi gjør regnskapsmessig, som ikke påvirker hva som skjer med skattemessig. Det vil si at det er endring utsatt skatt her, og så kan vi sette utsatt foran der. 28% av 125 er 28 pluss 7, ikke? 35. Tror du det? Til annen EK. Nitti mindre til annen EK. Det er på en måte ikke så galt at det ikke er godt for noe, for å si det sånn. For at, ok, på grunn av at vi på et eller annet fremtidig tidspunkt får skattefradrag for det her, så kan vi faktisk da, hensyn til at tapet blir mindre etter skatt. For når vi får det tapet vi realiserer i løpet av kort tid, da får vi fradrag også i betalbar skatt på det her. Så det er ikke så ille som 125, men det er ille det vi kan hensyn til skatten. Så står det også at selskapet, en foretaksbot på 10 000 som selskapet har ført som fradragsberettiget, må korrekt føres som ikke fradragsberettiget. Da tar vi det med rødt, den korreksjonen her. For det er helt adskilt, men du skal svare totalt her etterpå. Hva skjer her? Hva skjer når vi plutselig finner en ikke fradragsberettiget kostnad? Hva påvirkes utsatt skatt? Påvirkes betalbar skatt? Ja, altså det her nå, vet du, når du skal beregne grunnlaget som du skal betale skatt av, så må du tilbakeføre de 10 000 der. Du må plusse på grunnlaget med 10 000. Søren, tenker du, søren. Jeg må betale 2 800 ekstra mer i skatt. Ja, sånn er det. Hvis myndighetene finner ut av sånne ting,
så må du betale 2800 mer i skatt. Og da sier de at din skattekostnad, betalbar, den er 2,8 større. Og du skylder oss, altså det som er avsatt til betalbar skatt, det øker med 2,8. Er vi ferdig? Nei, det her gjør at årsresultatet går ned med 2,8. Tilsvarende blir det 2,8 mindre å betale. Mindre til andre egenkapital. Og da er det enkelt å svare på neste spørsmål nå. Hvor mye går andre egenkapital ned med her? 92,800. Og det gjør også at andre egenkapital går ned med, ja, da må jeg ta løsninger på en annen her. Vi skal komme tilbake til hvor dere finner løsningene. De er lagt ut i fronter alle, jeg skal vise dere. Ja, nå står det 92.000 der, men det skal stå 92.800, skal ikke ha? Jo, det skal stå 8 i den nederste biten her da. Det skjønner dere. Det blir dessverre ingen automatisk oppdatering i fronter. Men jeg vet ikke om jeg gidder å legge ut et nytt Excel, men i hvert fall en liten feil der da. Sånn, og det gjør jo da at andre egenkapital går ned med 92.800, og utbyttegrunnlaget går ned med 92.800. Ja, det er jo bare et lite poeng før vi tar pause, som det står i oppgaven, at de hadde selskap fra før, hadde en USA skatt i balansen på 21. Sant? Det var oppgitt i oppgaven. USA skatt i gjeld. Nå får de plutselig en USA skattefordel. Så hvis du skal ha prippen her, så må du på en måte presisere at betingelsen for å føre den er oppfylt. Og hvor stor betingelse for å balanseføre en USA skattefordel? NRS forløpig resultatskatt, punkt 2.4, var ikke det? At hvis du må sannsynliggjøre en fremtidig inntjening. Det står i sensforledningen, men det er pluss til dem som har sett det, men jeg tror ikke noe særlig. Sånn, det blir netto her nå, så vil det nå stå en fordel på 14. USA skattefordel på 14. Her står det. USA skatt endres fra en pliktelse på 21 med kroner 34 til en fordel på 14. Ja. Ok. Da tenkte vi skulle ta det to ting som står igjen. Det er å ta den maritime møbla. Det er litt korte eksempler. Da skal dere få en løsning med meg her. Som vi kan legge frem i pausa. Og så skal vi gå gjennom den dere synes var en fantastisk lett oppgave. Den med mastene. Grusom oppgave. En av de mest grusomme som har vært gitt. Gikk rett. Ja, men da har du i hvert fall. Nei, men de kan trøste med. Den var vanskelig. Derfor jeg på en måte tar den også. For at dere, altså, worst case altså. Skal vi gå gjennom og prøve. Det som er viktig er på en måte å ikke gi opp, men å prøve å nøste i hvert fall fram og svare på litt. Men det var en forferdelig oppgave. Hva sa du? Ja, mange som ikke fikk en til. Det var sånn oppgaven egentlig kanskje ikke så faglig vanskelig, men den er innmari teknisk vanskelig, for det er innmari mye opplysninger du skal stokke, og det er jo samtidig ganske mye driftsregnskap i en oppgave. Sant? Med kalkyler og sånn da. Men vi skal prøve å nøste litt i henne. Så har vi i hvert fall liksom, men det var en innmari vanskelig, ekkel oppgave. Men vi tar den her først, og da jeg kan bare komme rundt med det. Dette med, det er innmari greit at vi tar det nå da, for at en del av også den masse oppgaven var det jo også endring av prinsipp inne i bildet.
Det var endring av ja, FIFO. I lenge så øvrig her. Men da tar vi pause der. Husk å slå av.